Hei! Mitt navn Marianne Stalvik, og jeg jobber et regionalt kunnskapssenter for barn og unge, psykisk helse og barnevern. I tillegg så jobber jeg i Bufetat, i spisskompetansemiljøet opp imot behandlingsinstitusjonene i barnevernet. I dag så har jeg gleden av å fortelle dere om Ruskompass, et digitalt grunnkompetanseprogram om ungdom og rus. Grunnen til at vi har fått et felles kompetanseprogram i Norge nå, det at vi har hatt økt bekymring i vår region samt andre regioner over ungdommens bruk av rusmidler, og det en økt alvorlighet når ungdommene søkes inn til oss i tjenestene. I tillegg så gjorde vi en undersøkelse i alle regionene der vi fant ut at det var manglende tjenester og varierende ruskompetanse. Noen hadde veldig klart hvordan de skulle jobbe med ungdom og rus, andre var mer usikre. Det vi også fant ut, det at det er like behov i tjenestene som faktisk muliggjør det her felles kompetanseprogrammet. Og det er en ganske unik satsing med mange ulike aktører. Region Midt-Norge er initiativtakerne til det her i Bufetat. I tillegg så er vi så heldige at Regionalt senter for barn og unge ved NTNU også ble med på laget. Helse Midt-Norge stiller også både med foredragsholdere og i tillegg til egne saksveiledning for tjenestene. Kompetansesenteret for rusfaget har vi også med oss både fra Midt-Norge og ikke minst Bergen, som tidligere har laget rusmoduler. Og det siste gjengen som er med oss er ressurssenteret RUS, som jobber med praktisk opplæring på institusjonene i Bufetat. Grunnen til at vi har laget et sånn type kompetanseprogram handler om å redusere frykta for det å jobbe med rus, og vi tenker at vi kan redusere den frykta gjennom å øke kompetansen til ansatte. Derfor så har vi laget moduler med ganske klare læringsmål på hva du skal ha oppnådd når du har tatt modulen. Hver eneste modul beskriver hvilken kunnskap du skal sitte hjemme med, og ferdigheter når du har utført den. Vi tenker oss at målgruppa for dette programmet er ansatte som jobber med ungdom i barnevernet. Men vi vet også at det kan treffe andre som jobber med ungdom i andre sammenhenger. Vi har særlig rettet oss mot miljøterapeuter, og ikke minst ledere som skal sørge for god forankring på sitt sted. Vi har lagt oss veldig nært knyttet til praksis, men vi står på tre bein, bruker vi å si, når vi skal lage faglige anbefalinger. Vi har med oss vitenskapen gjennom samarbeid med NTNU. Vi har med oss erfaringsbaserte praksisen gjennom de ulike aktørene i de ulike regionene. Og så har vi med oss brukerkompetansen, der vi også evaluerer utviklingen av dette programmet, samtidig som vi evaluerer i etterkant. Det krever ingen forkompetanse eller grunnkompetanse, og vi tenker at vi har lagt oss på et sånt nivå at du bygger grunnkompetanse gjennom å ta de 10 modulene. For å kunne utføre og ta programmet, så har vi fått en digital plattform i Bufdir, Barne- og ungdomsdirektoratet, hvor alle aktørene skal få en kode ved tilgang via nett. Og i første omgang så har vi lagt oss på en webinarstil. Men vi vil etter hvert utvikle det her og få en større digital satsing på programmet. Men for å få til det, så må vi først starte med en pilot, og så ønsker vi at dere gir oss en god tilbakemelding når dere har tatt de ulike modulene, sånn at vi i neste omgang kan utvikle dem til å passe deres behov enda bedre. Hver eneste modul har ulike oppgaver, i tillegg til en ferdighetstrening, for det er sånn vi tenker at kunnskapen faktisk sitter i oss i det daglige. Det er noen ting med at når vi tar kurs, så kan vi bli inspirert og jobbe litt der og da, men så går det fort i glemmeboka. Med å ta oppgaver, med å jobbe med ferdighetstrening, gjennom ulike øvelser, kontinuerlig på institusjonene for eksempel, så kan vi ivareta denne kunnskapen som vi lærer oss. Overordnet læringsmål for programmet handler om at du skal få økt forståelse for rusbruk i ungdomskulturen når du har tatt det.
I tillegg skal du vite når det går over fra litt lefling med rus til et problematisk forhold til rus. Du skal også få kjennskap til ulike former for rusmidler som er vanlig at ungdom bruker, og ulike metoder for å observere og vurdere om de er påvirket av rus. Du skal få kunnskap om sentrale verktøy, som for eksempel kartleggingsinstrumenter, analyseverktøy og ikke minst kommunikasjonsferdigheter som du kan ta i bruk i møte med ungdom. I tillegg så skal du sitte igjen med kunnskap om hvordan du kan jobbe multisystemisk med rusadferd. Det betyr at vi jobber ikke bare med ungdommene for å endre rusbruken, men vi ser også etter drivere og ting som opprettholder rusbruken i andre systemer rundt ungdommen. Er det noen ting i fritidsaktivitetene som kanskje er med å øke sannsynligheten for bruk av rus? Er det noen ting i familien? Så gjør vi noen ting med det. Vi har laget 10 digitale moduler, og den første modulen er grunnkompetanse rus. Når du ser nedover i de her modulene, så spisser vi oss sånn at du har en grunnkompetanse i starten, og så retter vi oss mer og mer mot arbeid på institusjon utover i modulene. Den aller siste modulen er til deg som leder. Og det handler om hvordan du best kan utnytte dette programmet og sørge for god kompetanse blant dine ansatte. Den første modulen, jeg vil gi dere en liten smakebit nå på alle modulene og hva de faktisk inneholder. Og den første modulen er det vi kaller grunnkompetanse rus. Den passer egentlig for alle som jobber med ungdom generelt. For generelt så er ungdom i en sårbar fase for å havne borte i rus. Men så er det jo sånn at dem vi jobber med i våre tjenester har en økt sårbarhet i møte med rus. Da er det viktig å se på hva er det som kjennetegner ungdomskulturen? Hvordan effekt har sosiale medier på bruken? Og hvilken trender ser vi faktisk på bruk? Og så er det noe med å vite noen ting om hvordan ungdomshjernen faktisk er, når den er i utvikling. Og vi vet at den er veldig sårbar. Og så ønsker vi at dere skal vite noen ting generelt om rus og rustrender på individ- og samfunnsnivå. For vi vet at jo mer samfunnet vårt bruker, og jo mer liberale holdninger vi har til rus i samfunnet, jo mer påvirker det bruken blant ungdom. Så ønsker vi at dere skal få et innblikk i de ulike rusmidlene, tegn og symptomer på når du er ruset på de ulike rusmidlene, og det ikke minst vurdere alvorlighetsgraden. Når har ungdommen gått vekk fra et litt leflig forhold og eksperimentert litt med rus, til at det har blitt et problematisk bruk. Og så er det en høy sammenheng med rus og psykisk helse, som vi også tar med i denne modulen. Og sammen så utgjør det her grunnkompetanse rus. Modul 2 så får du en mer innblikk i screening og kartlegging. Behandlingen vi gir ungdommer kan aldri bli bedre enn den kartleggingen den er faktisk basert på. Så det er viktig at vi snakker med ungdommene og avdekker hvor mye har de brukt, hvilke stoffer har de brukt, og hvor lenge har de brukt de ulike stoffene. I tillegg så er det viktig at vi også ser på hva er det som er rusens funksjon. For det er ulike årsaker til at ungdom bruker rusmidler, og hvis vi skal kunne gi dem gode tiltak, så må vi spørre dem om hva rusens funksjon er for akkurat dem. Ulike instrumenter og verktøy skal dere få innblikk i, og skal dere få lov til å øve dere i bruk av verktøy gjennom ferdighetstreninger. Det er sånn at når vi jobber med ungdom i tjenestene, så må vi av og til både bruke rustesting og observasjon som middel for å hjelpe dem å holde seg rusfri. Vi skal snakke litt om hensikten bak rustesting og hvorfor vi gjør det, og så skal dere få lære litt mer om hvordan dere observerer ungdommene, atferden deres, og ikke minst hvordan man vurderer både når de er ruset eller abstinent. Også ungdom blir abstinent, akkurat som at voksne kan bli det. Og så er det noe med at det ikke er så enkelt å få med de her ungdommene på rustesting. De kan ha ganske stor motstand, så vi må bruke en god del motivasjonsteknikker for å få dem med.
Og så det jo noen ting med at jo bedre innsikt de får i utfordringene sine, og en bedre innsikt i hvorfor vi gjør det vi gjør, så kan det være litt enklere å faktisk få dem med. Og så skal vi gjøre det her på en forsvarlig måte, og da det viktig at vi følger noen bestemte regler, og særlig når vi skal observere, så det viktig at vi ansatte observerer det samme tingen. At vi vet hva vi skal se etter, og at vi registrerer det likt. Og så det en annen ting som vi kanskje ikke alltid husker på å gjøre, og det at vi skal gi ungdommene en god tilbakemelding på resultatene fra rustesten. Også når de negativ testene, altså at de ikke har tatt noen ting, så det viktig at de får tilbakemelding og skryt og ros for at de klarer å holde seg rusfri. Jeg nevnte litt i sted det med multisystemisk perspektiv. Og gjennom den fjerde modulen så skal du få vite litt mer hva det faktisk betyr. Fordi ungdom utviklet rusbruk og rusavhengighet i kraft av bare seg selv. Det utvikles i kraft i møte med miljøet rundt. Det er risiko- og beskyttelsesfaktorer i de ulike systemene som vi må klare å tappe inn på for å faktisk gjøre noe med. I denne modulen så vil vi gå igjennom hvordan man kan jobbe multisystemisk, både med familien, venner og fritid, arbeid med skole, arbeid med ungdommen i seg selv, og ikke minst miljøterapeutiske forutsetninger som vi ansatte kan ta i bruk for å få dette til å gå ihop. Og så det noe vi gjør hele tiden som mennesker. Vi analyserer. Hvorfor skjedde det? Hva var det som gjorde at det skjedde akkurat da? Vi gjør mye sånn uformelle analyser gjennom hele dagen som menneske. Men så det jo noe med det at når vi skal jobbe klart med målsetning for å redusere risikoen til ungdom med tanke på rusbruk, så må vi gjøre det her litt mer systematisk. Multisystemiske analyser en teknikk vi kan bruke for å nettopp se hvilke drivere det som opprettholder rusbruken til denne ungdommen. Hvilke drivere det i de ulike systemene som bidrar til at ungdommen fortsatt ruser seg? Hva kan vi snu på og endre for at det skal reduseres? Og så det noe med funksjonsanalyser. Hvilken funksjon har rusbruken til den enkelte ungdom? Hvilke situasjoner ruser man seg? Hva gjør man i de situasjonene? Dette en veldig fin analyse å gjøre sammen med ungdommen for å få større svar på rusens funksjon. Og så den siste sekvensanalysen, der man går trinnvis og ser gjennom hva det som forårsaker akkurat denne type adferd. Og så, når vi har gjort alle de analysene, vi har gjort kartlegginger, da må vi begynne å få det her i en plan. Og det første vi gjør i modul 6, det å se på rusmestringsplanene. Hva hensikten bak en sånn type plan? Og hva sammenhengen mellom de analysene og en rusmestringsplan? Så går vi over til en utarbeidelse av hvordan du kan lage en god plan, og ikke minst, hvordan skal du sette denne ut i praksis? Hvordan skal du få med deg ungdommen på denne planen? For medvirking en kjempeviktig del av det å få med seg ungdommene på dette arbeidet. Og så skal den evalueres og justeres etter evaluering, og hvordan du gjør det får du vite mer om i denne modulen. Modul 7 tar for seg kommunikasjon og relasjonsferdigheter. Kanskje en av de tiltakene vi bruker mest i møte med ungdom. Og da det veldig greit at vi vet litt mer grunnleggende om kommunikasjon, og hva som kan gjøre at vi får tak i mer informasjon fra ungdommen. Fordi det trenger ikke alltid å være så enkelt å få svar fra dem, og de trenger ikke alltid å være så veldig interessert i å gi oss noen ting. Så vi får litt på ferdigheter, og som du kan bruke til å gjøre ulike tilnærminger for å få ungdommene til å endre rusbruken sin. Igjen så går vi inn på det med motivering av ungdommene. Hvordan skal vi motivere ungdommer som kanskje usikre på om de blir vær rusfri? Det snakker vi mer om i denne modulen. Og så til slutt så ser vi på hvordan vi kan forsterke dette endringsarbeidet. Men alt vi gjør også lovpålagt i en eller annen form. Lovverket sier noe om hva vi har lov til å gjøre oppimot ungdommene, særlig på institusjon.
Hva kan vi gjøre i forhold til begrenset mobilbruk, for eksempel? Hva skal vi gjøre når vi foretar ransaking på rommene deres? Hva skal vi gjøre med tanke på å begrense tilgang til sosiale medier? Det er ganske vanskelige deler å jobbe med ungdom på, og det er veldig viktig at vi også følger lovverket. For hva gjør vi når vi oppdager at ungdom ruser seg på institusjon? Det er mye etiske dilemma og ting som dukker opp i dette arbeidet. Og da er det viktig at vi i fellesskap er overens med hva vi kan gjøre her på huset, hvordan vi skal gjøre det, og hvis vi er usikre, så snakker vi med hverandre før vi gjør noe. Og så er det også sånn at alarmen går ofte på institusjon. Er det noen ting som er sikkert, så er det at ungdommer også vil prøve å fortsette å ruse når de kommer på institusjon. Og da er det viktig at vi vet hvem har ansvaret, hvem gjør hva når alarmen går, hvordan samarbeider vi med andre instanser, og ikke minst hva finnes av hjelp og støtte og veiledningsmuligheter ute der. Det er en jungel, og den jungelen har ikke vi lyst til å begynne å lete i en hektisk klinisk hverdag. Og så er det en del mamma, pappa, besteforeldre, det er folk rundt de her ungdommene som bryr seg veldig mye, og som vi har nødt til å ivareta og ikke minst involvere. Kanskje er det nettopp der ungdommene også har stukket av når de bor på institusjon. Og så er det sånn at når det har blitt mer alvorlig, så må vi av og til utløse pakkeforløp, rus og psykisk helse i spesialisthelsetjenesten. Og da er det et gitte kriterier som vi følger før vi utløser det pakkeforløpet. Og så er det tøft å stå i og jobbe med ungdom som stikker av, som ruser seg, som truer oss. Og da handler det om å vite hvordan skal vi ivareta hverandre. Ivaretakelse av egenomsorg blant ansatte er den siste delen vi går gjennom i denne modulen. Den aller siste modulen i rusprogrammet er til lederen. Det er noen ting med det at digitale kompetanseprogram fint kan leve på egen hånd, men vi vet at hvis du skal få det inn i praksis og integrert inn i den daglige hverdagen, så er det viktig at lederne setter fokus på det. Hvordan du som leder skal lykkes med rusarbeidet gjennom de her ulike kompetansemodulene, det skal vi gå igjennom i denne modulen. Vi viser til aktuelt lovverk som du som leder må vite om, og ikke minst ditt ansvar når det kommer til rusarbeid. Samarbeid med andre instanser som du som leder må være klar over, og som du overfører til dine ansatte. Og så er det noen ting med at det er et stykke fra det med kunnskap til praksis, som vi også tar en runde på. Og ikke minst, det er mange muligheter for å ivareta denne type kompetansen på huset. Så hvordan vi går fra kunnskap til praksis, og ikke minst gjennomføring i praksis, det snakker vi også om. Og så ønsker vi jo at alle følger opp det programmet her etter at de har gjennomført det. Vi bruker å si at rundt 2 uker etter at du har vært på kurs, eller lært noe nytt, hvis du da ikke bruker det daglig på jobben din, eller i hvert fall ukentlig, så begynner du å gå din egen vei etter 2 uker. Det begynner å forsvinne litt det du lærte. Så det å hele tiden ha fokus på hvordan vi jobber med rus, og hva som er viktige elementer, det må vi til stadighet hente opp og se på. Vi lanserer det her ruskompassprogrammet. Første modulen kommer før jul, og de neste modulene kommer våren 2025. Vi har innhentet behovene til de ulike regionene nasjonalt, ikke bare i barnevern, men også i kommunale tjenesteapparatet. Så vi tror at vi treffer godt på de ulike modulene, men så er det noen ting med detaljene i hver modul. Det ønsker vi gjerne at dere gir oss tilbakemelding på. Så har du noen spørsmål, så ta kontakt med spisskompetansemiljøet og send meg en mail til Bufetat. Vi håper at dere får glede av dette digitale grunnkompetanseprogrammet Ruskompass om ungdom og rus, og at det blir en del av kompetansehevende program som dere bruker i deres tjenester.
Ruskompass laget for å ta ned frykta blant ansatte, øke den grunnkompetansen vi har om ungdom og rus, og gjøre oss litt bedre til å endre og senke risikoen til ungdom som har begynt å ruse. Vi håper at dere får stor glede av å bruke dette programmet i deres tjenester. Takk for meg.